Etter turen min i Skarvheimen her for et år siden, har tanken min ofte vandret tilbake til akkurat her i Fødalen. Kanskje fordi fjellet alltid har fått meg til å undre, hvem har gått her før? Hvem levde i disse dalene? Og hva gjorde de her oppe? Det var med denne nysgjerrigheten at jeg tidligere i sommer snublet over den utrolige historien om Eivind Olsen Gudbrandsgard, eller også bedre kjent som Eivind Fredløs. Jeg ble så fascinert av selve historien og boka som het Soga om Eivind Fredløs, at nå er jeg her i Fødalen for å spore opp stedene der hvor Eivind gjemte seg. Først skal jeg opp og inn mot Store Klevavannet, og så skal jeg gå over inn mot Fødalsvannet, og der skal jeg finne Haslehiet. Så bli med på turen, for dette er en fortelling du ikke vil gå glipp av. Det er bratt oppover disse bakkene. Tar en rask pust i ura her ved Store Klevavatn. Det er litt slitsomt å gå i sånn steinur bortetter. Men det er litt deilig, jeg har ikke så dårlig tid i dag, så ja, tar det pent og pyntelig. Da jeg kom over Klevehovda og inn i Fødalen, ble jeg møtt av den mektige Systrandsfossen, hvor fossefallet fører ned til Fødalsvannet. Eivind, er du hjemme? Det er fint. Da har jeg kommet til Haslehiet, og jaggu var ikke bua åpen. Det er en informasjon her at det koster 100 kroner natta, så det er fair. Og da kunne jeg ikke la sjansen gå fra meg for å overnatte i Haslehiet, som han Eivind en gang har brukt. Nå skal det sies, Haslehiet som han er i dag ble restaurert på slutten av 80-tallet. Men mye av steinen her er nok akkurat den samme som var her på 1700-tallet. Med det regnværet som er ute, så tenkte jeg da er det like greit at jeg benytter sjansen. Kos meg inne på en hytte for en gangs skyld. Det er ikke ofte, altså. Så det gleder jeg meg egentlig ganske mye til. Skal vi se. Sengetøy så det akkurat så rent ut. Lue kan være litt godt å ha på. Nå når den sitter sånn innendørs, det regner ute, da får jeg vel egentlig lage meg en kopp kaffe. Det kjenner jeg skal smake godt nå.
Sånn. Haslige. Vel bekomme. Varm. Bok, ja. Det er interessant. Ja, nå sitter jeg her i Haslehiet, så nå skal jeg fortelle litt om han Eivind. Vi må spole tilbake til 1719, en kald februarkveld på gården Espegard. Det var lysmesse, og 5 karer satt rundt bordet, deriblant han Eivind og Ola Øylind. Ølet fløyt, og den gode stemningen ble brått avbrutt. Han Eivind konfronterte Ola med en trestokk han mente var hans. Og krangelen eskalerte raskt, og et øyeblikks raseri trakk til kniv. Nå skjedde ting fort. De andre forsøkte å roe dem ned, men det var for sent. Han Ola lå livløs på gulvet. De la Øyvind i lenker, men han hadde ingen planer om å la seg fange. Han rev seg løs, styrta ut døra og forsvant inn i det bekmørke vinterlandskapet. På høsttinget samme år ble dommen avsagt. Han Eivind, dømt til døden, bøte liv for liv. Lensmannen, som var under sterkt press fra Futen, han samlet 20 mann og satte kursen mot fjellet. Det første målet var Eitrejyvet, der Eivind hadde et hjemmested. Men Eivind lot seg ikke lure, og mennene måtte dra tomhendt hjem. Klokka har blitt akkurat 7, så nå kjente jeg på magen at nå var det på tide å få i seg litt middag. Og denne gangen, Trek and Eat. Jeg har ikke testet den her før. Jeg fikk den i bursdagsgave av kona, så dette er en Balkan risotto. Så den er jeg litt spent på å prøve. Den lukter ganske bra. Med vann. Sånn. Så må vi vente 10-12 minutter. Sånn. Og jeg hadde jo tenkt å kose meg med en kopp kakao. Og jeg har glemt kakao. Ja, jeg vil vel ikke jinxe det, men jeg har jo selvsagt et ønske om at jeg beholder hytta alene, men jeg leste jo i hytteboka at det var folk her senest i går. Nå er det jo fredag og helg, så da er det vel stor mulighet for at det dukker opp folk. Men ja. Får bare håpe det er meg her, og kanskje han Eivind stikker innom. Jeg har fått litt lunk i vedovnen også, så jeg tenkte et par små vedpinner kan jeg tillate meg. Og nå skal jeg endelig få smake middag. Det var god. Mye grønnsaker i. Det er jo skikkelig behagelig å kunne nyte kvelden
inne i Haslehiet. Med fyr i ovnen, hva vel da bedre enn en stille kveld med en god bok? God morgen. Det var en meget behagelig natt her på Haslehiet. Stille og rolig. Selv om det blåste ganske bra i natt og regnet, så det rart med det. En sånn steinhytte, den er stille, altså, selv i blæsint vær. Sånn, da alt klart til å kunne nytes. Trenger litt energi i dag. Planen i dag å la det meste av utstyret være her i hytta, og så skal jeg gå oppover Fødalen, opp til Hallingskeid, hvor jeg håper jeg skal finne nok noen rester av en plass han Eivind har brukt. Før jeg setter turen oppover mot Hallingskeid, skal jeg fortelle litt mer om han Eivind. I nesten 20 år levde Eivind på flukt her i Årsfjella, og for å unngå å bli tatt, så beveget han seg nesten utelukkende natterstid. Han hadde mange gjemmesteder, og et av dem var nettopp her, på Haslehiet, her i Fødalen. Det var våren 1721, så gjorde lensmannen et nytt forsøk. Han samlet menn og la ut for å finne Eivind, død eller levende. Heldigvis for Eivind så hadde han gode venner og slektfolk, så de varslet han. Og da rakk han å pakke sammen utstyret sitt han hadde her, og rømte opp Halldalen, hvor han la seg til på en av de nutene vi ser ovenfor her. Derfor hadde han god oversikt og speida nedover dalen etter folkene, og så folk på ski som nærmet seg hytta hans. Det kom 2 fra Klevavatnet, og så kom det 3-4 oppover i bånn her i Fødalen. Da de kom fram hit til Haslehiet, ropte lensmannen: «Kom deg ut, nå har vi deg!» Men ingen svarte. Da fyrte de av flere skudd mot døra her, så tresplintene føyk. Skuddene runga utover dalen, og etter det visste Eivind at han ikke lenger var trygg her i Haslehiet, og måtte finne seg et nytt gjemmested. Og da tenkte jeg å gjøre akkurat sånn som Eivind nå. Ta på meg sekken, så setter jeg oppover Fødalen for å finne neste gjemmested.
Når jeg går oppover Fødalen, kan jeg ikke unngå å legge merke til hvor frodig det her. Elva som renner gjennom dalbunnen, og fjellene som grønnkledde. Lenger opp i dalen kommer jeg over steinene. Det nesten som en søsterhytte til Haslehiet. Langs stien treffer jeg på en gammel, trofast veiviser. Da jeg kommer meg hit inn til Hallingskeid. Jeg har fortsatt ikke funnet akkurat det hjemmestedet til Eivind. Men jeg tenkte jeg gikk ganske langt ned i dalen på veien opp. Jeg skal prøve å ligge litt høyere opp i lia på veien tilbake igjen, bare for å se om jeg klarer å finne den. Men han skulle jo liksom, i den boka jeg har kjøpt da, så står det liksom, han var inntil en sånn der fjellvegg, men det jo 1800 sånne fjellvegger langsetter her, så jeg prøvde å speide, men det ikke lett å se. Altså, det kan være enda høyere opp, eller og jeg vet ikke hvor høyt opp det egentlig var. Jeg har ikke noe sånn eksakt sted hvor det hen. Men først må jeg få meg litt lunsj. Og så skal jeg fortelle litt mer om området etterpå. Jeg så 3 jegere og en bikkje som gikk oppover lia her. Heldigvis andre veien enn jeg sitter. De hadde i hvert fall oransje kapser, og det har ikke jeg da. Det hadde kanskje vært en idé når det jaktsesong. Hvis det rype de jaktkara ute etter, så ja, jeg har i hvert fall ikke sett en eneste rype eller hørt oppover hele Fødalen, så da får jeg håpe de har litt bedre lykke oppover den veien. Jeg hadde jo tenkt å lage meg en kaffekopp også, men kaffen igjen på Haslehiet, så ja. Da blir det bare vann. Nå gleder jeg meg. Det var godt, du. Nå jeg mett og fornøyd og kan fortelle litt mer om området her. Etter å ha rømt fra Haslehiet fant Eivind snart seg et nytt hjemmested, lengst her inne i Fødalen, her på Hallingskeid. Området her, Hallingskeid, har bønder fra Hallingdal og Lærdal møttes i århundrer for å handle på Larsokdagen. Det 10. august. Eivind bygde seg en liten steinbu inntil en bratt fjellside, som jeg fortsatt har til gode å finne, med god utsikt over nedover dalen. Her jakta han rein og bytta både kjøtt og skinn mot andre nødvendigheter som han trengte. Mel var en luksus. Men han følte seg aldri helt trygg i området. Og en sommer bygde han en ny og mer solid hytte inne på Store Buasogen, som ligger en mil vest for her jeg sitter. Når han bygde denne hytta, så kom en jeger fra Lærdal forbi, en som kalte seg Bøen, som var ute med tjenestegutten. Disse to kommer Eivind til å treffe på senere her inne på fjellet en vinter. Vinteren inne på Buasogen var harde, og Eivind drømte om et litt lunere sted. Han ønsket liksom å finne et nytt og mer gjestmildt sted vinterstid. Og dit skal jeg i morgen. Men først skal jeg tilbake igjen til Haslehiet. Og er jeg heldig, så får jeg en natt til der alene.
Oppe i høyden kom jeg over en flott varde, men det var en metallbit som var stukket inn i siden. Dette lærte jeg siden var en del av et flyvrak av et tysk fly, en Messerschmitt, som var på vei fra Sola til Kirkenes 12. august 1941. Men flyet ankom aldri Kirkenes på grunn av dårlig vær, og flyvraket med de 2 flyverne ble funnet senere i 1943. Her går han å gå på do også, jo. Det var ikke så mye ved igjen på hytta, og den øksa jeg fant på skjulet, den var alt annet enn skarp. Da ble det litt pinneved til oppfyring. Ja, det var en god tur til Hallingskeid. Det var tur-retur, så var det rett over 19 kilometer. Og med all den tråkkinga opp og ned for å prøve å finne den der lille hjemmestedet til han Eivind, så rundet jeg 600 høydemeter også. Så, men forgjeves. Jeg fant ikke hjemmestedet, men i hvert fall det var oppe i området ved Hallingskeid, så jeg var i området i hvert fall. Og siden ikke han Eivind kom og pekte vei hvor det var en. Da ble det kaffe. Det var godt å sette seg til å hvile nå, altså. Det var en bra tur. På vei nedover så traff jeg på de som eier sauene som har gått oppi her, og de drev og sanka sånne etterslepere.
Det har vært en stille og rolig kveld, så jeg ligger og leser ferdig denne boka som Fjellmann 77 anbefalte. Den var bra, den, André. Så ja, klokka er straks 9:30, så det er vel ikke så lenge til før det blir nattatid. Veldig, veldig snart. God morgen. Klokka er straks 9, så nå er det vel på tide å få seg litt frokost. Det har vært nok en fortreffelig natt her i Haslehie. I dag har jeg selvplukket blåbær oppi frokostblandinga. Masse blåbær. Helt klart vært kaldere i natt. Når du ser hva som ligger på toppa utenfor. Står at sola faktisk skal gløtte litt fram fra 1-tida, så det kan vi håpe kommer til å skje. 3 grader skal det være, og men føles som -6. Så det er greit å kle seg godt i fjellet nå på høsten. Det skal blåse litt da. Som jeg nevnte i går, ønsket Eivind et sted som var litt lunere vinterstid enn steinbua oppe ved Store Buasågen. Så det var våren 1722, så fant Eivind sin perfekte plass innerst i Jungsdalen, et sted som fra da ville bli kalt Eivindbotn. Hytta han bygde her var relativt stor og ga ham god ly om vinteren. Tiden gikk, og livet som fredløs var hardt. Du var jo alene i fjellet. Han overlevde ved å selge reinskinn, men han drømte om å eie sin egen hest.
Så med oppsparte sølvmynter fra handel og bytte, så kjøpte han seg hesten Borka. Og Borka ble en god venn, og som hjalp han med blant annet å frakte varer til og fra fjellet, så han slapp å bære tunge bører selv. Men nå takker jeg for meg her ved Haslehiet. Jeg har både rydda og gjort rent, og satt hytta i bedre stand enn jeg fant den, og setter kursen mot Jungdalshytta, og så innover mot Eivindbotn. Det blåser sånn nordvestvind, så jeg har medvind, og foreløpig så det oppholdsvær, selv om det var noen snøfnugg i lufta her i stad. Men som sagt, takk for meg her på Haslehiet. Da jeg kom til Jungdalshytta, hadde jeg selvsagt et lite håp om å få tak i en vaffel eller noe annet snadder, men dessverre var den stengt. Jeg tok en liten pause. Det var godt å slippe sekken på ryggen for en liten stund. Fra Jungdalshytta og inn til Eivindbotn det bare 3 korte kilometer, så jeg hadde ingen hast med å komme videre. Vel fremme i Eivindbotn var det bare å finne en god teltplass for natten. Da har jeg kommet meg inn til Eivindbotn. Det skiftende vær, så
Denne gangen hadde jeg faktisk med en tarp, så jeg tenkte det var et ypperlig tidspunkt å bruke den akkurat nå, for da får jeg litt le for den vinden som og så kan jeg sitte her og nyte utsikten. Jeg har egentlig bare tatt det helt rolig nå i kveld. Det har egentlig regnet mer eller mindre for det meste av kvelden, så det ganske kjølig, så da trakk jeg meg inn i teltet og har ligget og slappet av i soveposen. Det skal vel komme noe nedbør i løpet av natta, men i morgen skal det være litt bedre vær enn akkurat nå, så da skal vi ta siste del av historien til han Eivind. God morgen. Da det endelig varm kaffe å nyte. Vinteren har i hvert fall for min del gjort sin første ankomst for sesongen. Eller prøver. Legge inn litt snø på toppene her. Da det godt å ha en kaffekopp å varme seg på, altså. Må la litt frokost også. En kan jo bare forestille seg når Eivind satt i disse bakkene her selv, så snøen komme sånn som han gjorde nå.
Det er ikke rart han ønsket seg et lunt og godt krypinn da, altså. Det har vært et hardt liv. Rett over her også så heter det Hyllene. Han brukte også oppi der som hjemmested. Men om han lagde noe der, det vet jeg ikke. Eller om det bare var en sånn steinur han lå i. Usikkert. Men jeg skal ikke sette oppover der i dag. Får heller bare kose meg her nede i Eivindbotn. Det kommer og går sånne snødriv nedover dalen. Det er egentlig bedre enn regn, spør du meg. Bua her i Eivindbotn gravde han godt ned i bakken, slik at den lå ganske godt gjemt i terrenget. Men det er kanskje derfor vi ikke ser så mye hytta den dag i dag, siden at vegger og alt var ganske under bakken. Eivind hadde levd lenge her oppe i fjellet nå. Og det var en regntung kveld. Etter å ha vært ute i fjellet kom han hjem hit til Eivindbotn. Og til sin store overraskelse så fant han nok en gang han Bøen med tjenestegutten utenfor hytta. De var gjennomvåte og kalde, og Eivind, som ønsket å hjelpe folk, lot dem overnatte. De spiste, og dagen etter, da uværet hadde lagt seg, la gjestene i vei videre. Eivind satte seg i solveggen for å varme seg, og plutselig smalt et skudd gjennom dalen. Og Eivind segna om. Han Bøen hadde skutt Eivind. Men Eivind var ikke helt død, han var men alvorlig såret. Han så Bøen forsvinne av gårde med Borka nedover dalen. Så han Eivind kjempet seg sørover vollene, og det må ha brent i brystet og beina svikta, men han kunne ikke gi opp og krabba videre, helt til han måtte stoppe for å hvile. Han la seg ned under en fjellvegg og så nedover mot regnskaret og lukka øynene. Han ble funnet død i 1737 under Brattfjellet i Toviki. Så det var ingen lykkelig slutt for han Eivind. Så det må ha vært noen utrolig harde år. Men jeg liker å tro at han må ha hatt noen flotte år også her inne blant fjellene. Noen magiske stunder, sett fine soloppganger, fiska og jakta. Og han fikk jo besøk og var nede og hjalp venner, og de hjalp han, så... Men det var ingen god slutt for en som var fredløs. Det var vel sånn det måtte gå. Da har klokka akkurat passert 10, så da tenker jeg det passer egentlig for meg nå å begynne å pakke sammen og sette veien tilbake igjen til Toviki. Jeg satte meg ned en liten stund i resten av bua til han Eivind. Jeg lot tankene gå tilbake til den tiden da hytta var ny og ga beskyttelse til et liv inne i fjellene. I 18 år overlevde han i fjellet her inne. For en historie.
Denne stokken over elva var isete, så her var det bare å trå forsiktig. Ja, da er jeg straks tilbake til bilen, og da passer det bra å avslutte turen her nå i Toviki. Dessverre akkurat slik som livet til Eivind endte her for nesten 300 år siden. Men jeg skal fortelle deg en siste liten kuriositet. Det var ca. 3 år etter Eivinds død, så hadde Borka fått seg ny eier, Ingebrigt Bårdsson. Og Borka var vrien, for hun stakk ofte av gårde. En dag da Borka stakk av igjen, så ville han Ingebrigt se hvor hesten dro i vei. Og Borka dro rett mot fjells. Ingebrigt fulgte etter henne og fant henne stående under et berg her i Toviki. Og ved siden av hesten kunne han se det sto en liten lutrygga mann. Han strøk Borka over muren og klappa henne på halsen. Det var en Eivind i botten. Jeg håper du har satt pris på historien om han Eivind Fredløs. I hvert fall jeg ble veldig betatt av hele historien om han. Om du likte filmen, trykk gjerne tommel opp. Og har du ikke gjort det ennå, men har lyst til å følge med videre, så trykk gjerne på abonner også. Det setter jeg stor pris på. Da sier jeg tusen takk for turen, og vi ses i neste eventyr.